Dansefestivalen i Sel er på vei mot nye høgder, og etter 14 år på Jørundgard valfarte folk fortsatt til landets største dansefestival. Med flere enn 20 000 besøkende i løpet av 5 dager ser det nok en gang ut til å gå mot ny publikumsrekord. Folket, de kommer fra fjern og nær og storkoser seg på landets største dansefestival. Ja, men Eli, vi har det bra. Ja, vi har det kjempebra. Ja, vi koser oss veldig godt på Sel. Det er veldig artig å treffe nye folk, og vi er vant til en annen sjanger enn dansemusikk, da vi er egentlig gammeldanstilhengere. Men nå har vi liksom prøvd et nytt område. Jeg og Eva synger også. Det er nok karer å synge seg med her, da. Jeg har ikke funnet noen enda, men vi håper på det. Nei, altså, vi kom i går, og nå har vi sittet her fra vi kom omtrent. Vi har ikke vært utom. Ja, vi hørte på Lasse Stefan i går. Ja, det gjorde vi. Lasse Stefan. Så nå skal vi ta en liten runde og se om det er noe liv. Danser du, ja? Ja, jeg danser, men jeg kan ikke noe sving eller noe sånt. Jeg er her for å treffe en fin mann, ja, men han finnes sikkert ikke her. Hva er det som drar dere til Sel, da? Ja, det er musikken og det sosiale. Har du fått med deg noe dans? Ja da. Danset i stort sett i natt, og det gikk veldig bra. Så dans er en viktig del av festen? Dans er en viktig del av festen. Og vi får lov til å kose oss litt her, og ja, det har vært litt av liv i bussen her om kvelden, og spille litt musikk, og det, ja, det har vært kjempebra. Har du ikke hatt fast plass hvert år, eller har du vært litt rundt? Vi har vært på den plassen der. Jaha, ok. Men der har jeg ikke plass til teltet. Nei. Der vi har jo med oss henger også, så det er vel ikke mange, det er vel kanskje den eneste plassen inn på hele feltet her som jeg kan stå, så jeg har ikke mye å velge av til. Nei, nå kom angsten. Juletre, fane, hva er historien bak det? Nei, det er standard da, fra vi begynte her for 9 år siden. Og da begynte vi å pynte det treet som står der. Og nå ser du hvor høyt det er borte. Det har vokst litt, ja. Ja, så nå har vi vært på skauen i år og hentet oss eget juletre. Og så har vi pyntet det. Og da er vi tre brød. Og vi har sammenkomst her hvert år. 9 år? Ja. Det er lenge. Hva er det som drar dere tilbake til Sel år etter år da? Det er alt det som skjer her, kan du si. Veldig trivelig plass å være og alt dette her, kan du si. Øverst på campingområdet, rett bak middelaldergarden Jørundgard, stakk oss huet innom for å hilse på er Lasse Johansens egen leir. Nå ofte om å sende den i dag med sånn ekstra. Press, er ikke det? Ponyekspressen. Ja, Ponyekspressen. Beste bilen i verden, den som han har nå. Det skulle være øre hvis pumpa ville gå bra. Jan Johansen og Arctic Band fra Tromsø har hatt en lang reise for å komme fram til Jørundgard på Sel. Sel? Ja, det er langt. Men det er en fin tur, og vi har nytt av hvert sekund i bussen, så det har vært topptur. Hva er det som gjør at dere stadig vender tilbake til Sel på spilling, da? Ja, det kan du si. Det er jo et flott sted. Flott festival, og det er rammer rundt, og det er mennesker og samhold. Vi kan ta det som en ferie. Vi har familie med, og vi har venner med. Vi er liksom i samlet flokk, pluss de vennene som man har her nede. Så det er liksom, det rammer rundt, så det er bare stort å få lov å være med på det. Og vi avrunder vårt besøk på Sel med noen små klipp fra minnekonserten Hemma til Prøysen med Inge-Lise Rypdal, Maj-Britt Andersen og Viggo Sandvold. Jeg stolte på jinta, Jesus, presten på Blåna. Hadde hun sagt det var folk oppe på Måna, ja, så hadde jeg trodd det var sent. Så var det en vårkveld. Vi gikk der og tæla. Jinta var rolig og jeg var så glad.
Og kom den flipete kar ifra der da, med blanklakert sykkel som stens også. Så sleng deg på Olstoga og bli med på festen. Det var som om hjertet mitt sprakk under festen da jenta kløv opp og sa. Ja! Gode sparegrisen min, nå har du fått ettåringen din. Lett meg nå få risse deg der andre verset slutter. Jeg ville gynne før i meg, men jeg var bratt i nakken. Jeg kaste håret bakover, men ikke om jeg gret. Så seide vi på Mjøsa i en sprøkken holk. En ørret laga ringe, store som en finger. Plopp, så blir det stille, det er som alt.